ønsker vi hjertelig velkommen til dette webinaret fra FIX. Det siste I denne rekken av webinaret gjennom hele året. I dag vi så heldige å ha et samarbeid med det matematisk-naturvitenskapelige fakultet på Universitetet I Oslo, og vi har også bidragsytere fra Naturfagsenteret. Og det må vi ha når vi skal snakke om programmering og algoritmisk tenkning på dette siste webinaret. Vi pleier jo å belyse tematikk når vi har webinar, på en slik måte at det både får noen smakebiter fra hvordan dette temaet behandlet utdanningspolitisk, men også hvordan forskningen pågår på så nye temaer som nettopp programmering I skolen Og dette temaet kom jo opp allerede for om lag 10 år siden, når man begynte å tenke på at programmering og koding på mange måter var noe elever burde få innsikt I gjennom å arbeide med det selv. Og det ble satt ned en egen gruppe som skulle tenke på dette I forkant av våre nye læreplaner, altså fagfornyelsen og det som formelt ble LK20. Og det har også vært selvfølgelig en rekke diskusjoner knyttet til dette oppimot det vi kaller 21st century skills. Og for å prøve å danne et bilde da, av hvordan det har gått, nærmere 2 år etter at vi for første gang innførte fagfornyelsen, altså I august 2020, så ønsket vi å lage dette webinaret som kunne gi et lite tidsbilde av hvordan vi tenker om programmering. Vi kunne selvfølgelig ha valgt det annerledes, og vi kunne også hatt andre bidragsytere, men her altså våre bidragsytere I dag. Det Kristine Sævik, som stipendiat ved Universitetet I Agder, og Kristina Torine Lideland, som ved Universitetet I Oslo. Andreas Haraldrud, som lektor ved UiO og Valer videregående skole, og Rannei Solbakk Simonsen, som ved Naturfagsenteret UiO, og Eline Skrutvold ved Sofienberg skole, som har prøvd ut programmering I ungdomsskolen. Og da begynner vi med deg, Kristine Sævik, for du har også en historie lenger tilbake, fordi du har ikke alltid vært stipendiat, men også vært I utdanningsdirektoratet. Så du kjenner både policyfeltet og nå også forskningen, og du skal legge også vekt på din egen forskning knyttet til dette. Og med det så gir jeg ordet til deg. Jo, altså titlen som jeg da har delvis fått, tatt, da innføring av programmering I grunnskolen, går det etter planen? Og da jo litt spørsmålet, hva planen? Hva var planen? Og det litt det jeg tenkte at jeg skulle si noen ting om da. Og da kan vi jo, du sa jo noe om det, Stein, men jeg har da vært I dette gamet siden vi begynte å snakke om det tilbake da I 2013. Nå det vel kanskje, du vil snakke om dette, og så da var jeg I Senter for IKT-utdanningen og jobbet med sånn fremtidens læring og etter hvert programmering og algoritmisk tenkning som jeg skal snakke om I dag. Og så ble jeg da fusjonert inn, som alle andre I det senteret, inn I utdanningsdirektoratet, og har da fortsatt å jobbe med mye de samme tingene. Men der selvfølgelig, når vi kom inn I 2018, så var jo fagfornyelsen den store tingen. Og det å se på hvordan det digitale skulle integreres på en god måte, og selvfølgelig programmering og algoritmisk tenkning. Så jeg har permisjon fra jobben min I UDI for å nå prøve å ta en doktorgrad på Universitetet I Agder, der arbeidstitlen min da rett og slett innføring av programmering og algoritmisk tenkning I skolen. Og jeg skal ikke gå I detalj på dette her, men som Øystein, du sa jo det, det er jo en tidslinje her, og jeg, for ikke å ta den helt tilbake til EDB I grunnskolen og så videre, så pleier jeg å begynne med innføringen av programmering valgfag I ungdomsskolen. Fordi det var der vi første gang liksom satt oss ned, snakket om hva dette skulle være, hva skal ungdomsskoleelever kunne, hva skal de gjøre. Og det ble også en litt sånn, hva skal vi si, prøvestein på det å ta det inn I fagfornyelsen etter hvert. Vi fikk en del erfaringer fra den piloten. Så var det da den ekspertgruppen fra utdanningsdirektoratet, det var også da I 2016, som anbefalte faktisk at man burde innføre et eget fag, et teknologifag, som kunne ta opp I seg dette med programmering.
Men det ble bestemt at man skulle ved fagfornyelsen ikke røre ved fag- og timefornyelsen. Den fornyelsen, nei, tar, unnskyld. Man skulle da ikke røre ved fag- og timefordelingen, og at man da heller skulle ta programmering og algoritmisk tenkning inn i de eksisterende skolefagene. Og det har jeg da forsøkt å gjøre med de læreplanene som foreligger, og det det jeg skal gå litt inn på. Men først så tenker jeg at det kan være greit å si hva vi mener da. Dette en veldig enkel definisjon av programmering. Å lage programmer, her står det ett programmer, ja, å lage programmer som kan forstås av en datamaskin. Og det betyr ikke nødvendigvis at man lager selve programmet, altså koder det, men det hele prosessen med å tenke det ut, planlegge programmet. Man kan da enten skrive ned en såkalt pseudokode, altså litt sånn eksempler på hvordan man tenker at datamaskinen skal virke, eller programmet skal virke, eller man kan bruke forskjellige verktøy som blokkbasert, som vi ser her. Dette min plantevanner. Enkel kode for det. Til mer komplisert tekstprogrammering. Og så er det dette med algoritmisk tenkning, og det det veldig mange som lurer på og synes er vanskelig. Det finnes like mange definisjoner som det finnes folk som mener noe om det. Men i utdanningsdirektoratet har en ganske grei fremstilling av det. De sier da at det å vurdere hvilke steg som skal til for å løse et problem, og å bruke sin teknologiske kompetanse til å få en datamaskin til å løse deler av problemet. Det betyr også at man må se på hva det datamaskinen ikke skal løse for oss. Så det handler egentlig om å kunne se på hva det vi skal bruke datamaskinen til, hvilke steg må vi ta for å komme frem til en løsning. Og det høres også veldig teknisk ut. Derfor har utdanningsdirektoratet også laget denne fremstillingen av en elev som da utøver algoritmisk tenkning. Og hvis vi ser på den, så er det noen litt sånn tekniske ting, logikk og algoritmer og de tingene der, men det er også veldig mye som er, hva skal vi si, tverrfaglige kompetanser. Hvis jeg viser den til kunst- og håndverkslærere, det har jeg gjort ganske mye av, så ser de rett på høyresiden og sier her kjenner de en faget sitt. Og jeg ville tro at det å fikle og skape var det første de så, men de er faktisk også veldig opptatt av feilsøking og det å holde ut, altså gjøre feil, prøve igjen, rette opp. Så den synes jeg en veldig fin fremstilling av liksom hva alt det som inngår i å jobbe, hva skal vi si, algoritmisk da. Kan du si at algoritmisk tenkning er kanskje ikke det beste begrepet, men det vi har, på engelsk heter det computational thinking. Jeg vet ikke om det så veldig mye bedre. Altså, er det da intensjonen, planen, som vi nå skal se om dette går etter, var jo da at programmering skulle inn på fagets eget premiss. Det vil si at vi skal ikke programmere for å programmere. Vi skal programmere for å gjøre fag. Det vil si at i matematikken så programmerer vi for å gjøre matematikk, og tilsvarende naturfag, kunst og håndverk og musikk, som er de fire fagene der programmering står eksplisitt i læreplanverket. Og så synes jeg det var litt artig med denne animasjonen ved siden av her, fordi at den kom opp som et automatisk forslag fra PowerPoint, basert på overskriften min. Og det er jo litt sånn, det det PowerPoint tenker at jeg mener når jeg skal snakke om programmering. Men det det jo ikke. Det ikke det vi mener, for vi vil jo borti fra den der ensomme eleven som sitter og koder i sin egen verden og sitter foran skjerm. Så hvordan gjør vi da, hva skal vi si, programmering på fagenes premisser, og da kanskje spesielt i de praktisk-estetiske fagene som kunst og håndverk og musikk. Og det det jeg har begynt å se på i mitt doktorgradsarbeid. I kunst og håndverk så står det da at man skal kunne bruke programmering i kreative og skapende prosesser. Hva det er, det ligger jo opp til dere som lærere å tolke. Men så er det et læreplanmål på 7. trinn som er ganske konkret og veldig kult, spør du meg. Som sier at elevene skal kunne bruke programmering til å skape interaktivitet og visuelle uttrykk. Det er kanskje mitt favorittkompetansemål av alt som har med programmering å gjøre. Fordi at den så åpen, og det, du kan jo lage hva som helst, men hva skal vi kunne lage? Og det her det blir vanskelig for veldig mange da.
Det er ikke alle som får til å lage et sånt fint digitalt orkester, for eksempel, som kunstneren og musikeren Captain Credible har her på bildet. Så jeg har da begynt å se på hva er det for liksom barrierer og muligheter som finnes da, i programmering og algoritmisk tenkning i kunsthåndverk. Og siden jeg nærmer meg mine tilmålte 8 minutter, så blir dette veldig, veldig overfladisk. Men lærere jeg har snakket med, veldig mange av de kunsthåndverkslærere er positive, så det er jo hyggelig. Men usikre på hvordan de skal klare dette på en god måte. De føler at de mangler kompetanse på feltet. Og en del sier at de henter inn matematikklæreren når det skal programmeres. Og da er det ikke alltid kanskje at det blir på kunst- og håndverksfagets premisser. Så har de da hva jeg kaller en sunn skepsis på vegne av fagets kreative egenart. Litt sånn, men hva med det taktile og det fysiske og det som er kunst og håndverk? Det tenker jeg det er veldig viktig, helt riktig at de er skeptiske til det. Og så sier de at de savner gode eksempler. Og det synes jeg egentlig har vært et fint sted å lande, for det vet jeg at vi skal få noen eksempler av de neste foredragsholderne. Så da sier jeg takk for meg. Tusen takk, Kristine, for den innføringen både i det utdanningspolitiske, og for dere som også ser chatten, så legger vi noen spor der videre ut i det digitale, for de som eventuelt vil sette seg mer inn i dokumenter eller litteratur som kommer opp underveis. Jeg er så heldig å ha med meg en stipendiat til, og det er Kristina Torine Liteland. Hun er ved Institutt for pedagogikk på Universitetet i Oslo, og har arbeidet en god del med sin avhandling, og begynner å nærme seg en sånn midtfase i sitt arbeid. Og hun er særlig interessert i hvordan man kan lære når man programmerer, men også hvordan programmering kan bidra til at man lærer. Så da gir jeg ordet til deg, Kristina. Vær så god. Tusen takk, Øystein. Skal vi se. Jeg får opp riktig skjerm. Yes, så temaet mitt i dag, det er algoritmisk tenkning som dialog. Og da, med det så mener jeg ikke egentlig å si hva algoritmisk tenkning er, men en måte vi kan, et slags perspektiv for hvordan vi kan forstå det, som gjør at vi kanskje kan se noen spesielle sider ved det. Så jeg har liksom tenkt at jeg vil prøve å si litt om hvordan man kan tenke som en informatiker. Og det skal jeg gjøre ved hjelp av å vise noe av den forskningen jeg har gjort, som er fra et prosjekt som heter Kodesnakk, hvor elever har jobbet blant annet med å lage en sånn minibank i JavaScript, som dere ser et eksempel på her da på siden. Men den forskningen her, den er deskriptiv, så det er egentlig ikke et pedagogisk opplegg sånn sett. Men jeg skal likevel prøve å komme med noen liksom tips da til dere på hvordan jeg tenker da, som også har litt undervisning i programmering og sånn, hvordan jeg da ville brukt dette perspektivet da i undervisning. Så, algoritmisk tenkning som dialog, det er jo egentlig ikke noe sånn helt nytt. Faktisk så var det allerede i 1976, Newell og Simon, som har vunnet litt sånn Nobelpriser og Turingpriser og sånn imellom seg, de kom med dette perspektivet som er at å konstruere en datamaskin, det er å stille et spørsmål. Så det handler altså, det å programmere og være en informatiker, det handler ikke om bare det å få datamaskiner til å gjøre som vi vil, men det handler om å observere og analysere hva det er datamaskinen svarer når vi da stiller den et spørsmål. Men de er jo informatikere og driver med forskning, så vi må jo liksom tenke litt sånn, hva betyr dette når vi tar det med til skolen? Så det er jo det jeg har prøvd å gjøre da. Og spørsmålet da er jo, hvordan forsker man på en måte å tenke? Fordi algoritmisk tenkning er jo liksom en måte å tenke på, og det er ikke så lett å observere. Så noe av det første jeg har gjort, det er å finne en måte vi kan observere dette på, dette fenomenet, og hvordan man kan se da denne
dialogen som jeg velger å se det som. Så hvor det denne dialogen foregår? Og det første vi ofte tenker på i denne dialogen, det jo... oi, der kom det en liten opp, det går bra. Jo selve programmet. Programmet som elevene skriver, som har konsepter og strukturer, og her ser dere også et eksempel fra denne midibanken, og dere som kan litt javascript, vil kanskje se at den ser litt rar ut. Og hvis dere ikke kan javascript, så det ikke noe problem. Det ikke viktig i denne sammenhengen. Men jeg mener at det også viktig å se på selve eksekveringen av koden, at det minst like viktig som det å skrive programmet i seg selv. Så det må vi fokusere enda mer på. Disse her var kanskje åpenbare, men jeg har også noen andre forslag til ting som viktig å tenke på når vi skal jobbe algoritmisk. Og det handler om språk. Både fagspråk og hverdagsspråk. Så her også et eksempel på to elever som snakker sammen om noen problemer de har med denne minibanken. Så det det tredje. Og så det en dimensjon til som jeg mener viktig. Og det handlinger. Ofte så fokuserer vi på programmering og sånn, så noe som handler om å skrive, men man gjør egentlig veldig mye annet også. Man klikker og man peker og scroller og kopierer og limer og alt mulig rart. Og også når man jobber sammen, så bruker man også veldig mye fysiske handlinger som å peke, tegne på et ark og så videre, som dere ser et eksempel på i den figuren. Så det liksom hvor denne dialogen da foregår. Og nå skal jeg bare vise noen ekstrakter fra datamaterialet mitt. Og jeg rekker jo ikke å gå i dybden på dette her, men her skal dere få se litt hvordan jeg da tenker at denne dialogen foregår gjennom tid. Så dialogen, den foregår gjennom at elever stiller spørsmål til maskinen. Og det kan skje både eksplisitt og implisitt, og veldig ofte så formulerer egentlig ikke elevene noen spørsmål selv, men vi kan tenke oss at de kodeendringene de gjør kan ses på som spørsmål. Så det det dere ser her. Her har vi et par med elever som har gjort denne kodeendringen, og det egentlig i dette perspektivet kan vi se på det som at de prøver å svare på et spørsmål. Så her har dere et annet eksempel, et annet par, som var mer eksplisitte faktisk, og sa at det vi opptatt av å finne ut av hva en verdi til en variabel når den logges i konsolen. Så det som forskjellen på de to prosessene her, det at par 1 her, de drev veldig mye med bekreftende spørsmål, sånn at det de fant ut med sine spørsmål, det var: fungerte denne kodeendringen, eller fungerte det ikke? Og dessverre for dem så fungerte det veldig ofte ikke, og de klarte faktisk ikke å løse den oppgaven her med den metoden. Mens det andre paret, de stilte mye mer informasjonssøkende spørsmål. Sånn at selv om det da i dette tilfellet faktisk ikke ble vist noen logg i konsolen engang, de klarte ikke å få til det, så klarte de å nyttiggjøre seg av den informasjonen som de fikk av programmet til å løse en feil. Så for dem da, par 2, så var ikke det å skrive kode bare et mål, men det var et middel for å skrive kode. Så programmet var en aktiv deltaker i en slags dialog om å lage minibanken. Så helt til slutt, hvordan det jeg da ville tenkt at man kan jobbe med dette som en pedagog da? Og da vil jeg tenke det viktig å jobbe både skapende, kreativt,
men også den analytiske. Hva det maskinen sier tilbake til oss, og hvordan kan vi nyttiggjøre oss av det? Så i stedet for å snakke om prøving og feiling, så vil jeg at dere skal fokusere på, eller jeg i dette perspektivet, fokusere på å spørre og observere. Så det ble det siste fra meg. Hvis det noen som har kommentarer eller spørsmål, send meg gjerne en e-post eller still i chatten. Håper jeg hører fra dere. Tusen takk, Kristina, for den fine presiseringen. Altså at man må spørre og observere, ikke bare prøve og feile. Vi har litt tid på slutten, håper vi, i dette programmet, dersom alle holder tiden på sine innlegg, til å nettopp diskutere innlegg som har vært til nå, og også de som kommer. Og det en mulighet for dere å skrive spørsmål til de ulike innleggene i chatfeltet, og så prøver jeg å modellere en samtale på slutten. Og det vanlige spørsmålet vi også får underveis, og som kommer i dette øyeblikk, det selvfølgelig blir opptak tilgjengelig, og det gjør det. På Fix sin YouTube-kanal, som vi straks legger ut i chatten, der finner dere både dette webinaret, pluss masse annet som vi har, og det webinaret skal være etter planen ferdig redigert rundt lunsjtid i morgen. Vi skal videre til det matematisk-vitenskapelige fakultet her ved UiO, og Andreas Haraldrud, han jobber også på Hvaler videregående skole, har jobbet veldig mye med programmering i faget, nemlig at man skal programmere på realfagenes premisser. Man skal både si noe om det, men man skal også si litt sånn tydelig om hvordan dette her også henter ut noe av det utdanningspolitiske grunnlaget som Kristine var innom helt innleggsvis. Og med det så gir jeg ordet til deg, Andreas. Vær så god. Takk for det, Øystein, og hei alle sammen. Jeg skal da si litt om utforsking med programmering, hvordan vi kan utforske matematikk og naturfaget ved hjelp av programmering. Og utforsk er vel kanskje det mest høyfrekvente verbet i de nye læreplanene, så det viktig å ha et bevisst forhold til. Og det som jeg synes litt morsomt å trekke frem da, at utforsking ved hjelp av programmering ikke så veldig nytt. Fordi jeg har lyst til å ta med dere en liten kjapp reise til faktisk egentlig 60- og 70-tallet, men her det da et sitat fra 1985 av en kar som heter Seymour Papert, og han snakket om matteland, det å lage en arena for læring der hvor eleven i sentrum, og elevenes forkunnskaper og utforsking en sentral del av læring. Og det mente han da at man kan bruke datamaskinen som et velegnet verktøy til å gjøre denne her prosessen, det å lage seg et matteland og det å utforske programmering. Ved hjelp av programmering, matematikk og naturfag da. Og det var ikke bare matematikk og naturfag han så på. Han brukte også dette her inn i kunst og musikk, akkurat som vi nå har det integrert i de fagene. Og her ser du noen bilder faktisk fra en liten videosnutt fra en dokumentar fra 1972. Der var det noen elever som da bruker programmering til å lage litt kunst, utforske geometriske mønstre. Disse jentene nederst i venstre hjørne, de sitter faktisk og komponerer musikk da på datamaskinen. Så det litt forfriskende å se, synes jeg, at man har holdt på ganske lenge. Men det klart det var en liten bøyg å komme over her, og det var jo hvilke tekniske hjelpemidler man hadde til rådighet. Fordi nå har man veldig mye. Nå har vi for eksempel mikrobit og bluebot og sphere og vinylkutter og Lego og 3D-printer og masse forskjellig. I tillegg så har vi veldig mange gode og pedagogisk oppbygde programmeringsspråk. Så det mye lettere nå, og nå som datamaskinen har blitt allemannseie, så det mye lettere å bruke programmering som et fleksibelt verktøy enn det var da i 1972, da Papert holdt på. Så ikke noe nytt, men pedagogikken bak det har vært der ganske lenge. Så jeg skal vise noen eksempler på hvordan vi bruker de to kanskje mest brukte programmeringsspråkene i skolen,
Python og Scratch, og så vise noen eksempler da på hvordan vi kan bruke utforsking til, til å forstå matematikk og naturfag ved hjelp av programmering. Så litt sånn hands on her med et lite program. Her er det da et program som man kan gi til elevene og si programmet skal tegne en femkant. Kan du gjøre programmet eller feilsøke programmet slik og rette på det slik at det faktisk tegner en femkant? Og da kan jo elevene se hva programmet gjør, se at nei, dette er ikke noen femkant i det hele tatt. Og så kan man begynne å feilsøke litt grann. For eksempel kan man da se at okay, dette er ikke, her er det noe med vinklene kanskje som ikke stemmer i femkanten, så kan man endre på vinklene. Og så kanskje man finner ut at her snur man til venstre, så kan man kanskje snu til høyre. Og det, dette her ser man ved å gjøre små endringer underveis og teste programmet mellom hver gang. Så får man jo en innsikt i hva som faktisk er feil, og hva man har rettet opp for hver eneste iterasjon i problemløsningsprosessen. Det gjør man ikke alltid når man jobber med matematikk og naturfag analytisk og med penn og papir. Da får man på en måte et svar, og så kan man sjekke det i fasiten. Men her får man av umiddelbar tilbakemelding hver gang man gjør en endring. Og det er jo en av styrkene til programmering. Man kan gjøre det tilsvarende i Python. Det er et program som også tegner en åttekant. Da. Og da kan man for eksempel si at okay, men kan man utforske litt, kan man lage en 50-kant, og så kan man si at okay, hva skjer hvis vi tar en vinkel på 92 grader? Så litt kortere sidelengde for eksempel. Hva slags figur får vi da? Kanskje ta litt lengre sidelengder, 30. Så går det litt sakte, men kunne skrudd opp hastigheten. Da får vi noe litt annet. Det kan jo minne om noe kunstaktig etter hvert. Så kan man øke til 192 grader. 50 sidelengde. Så da får man noe helt annet igjen. Og det som er fint med det er at man kan da diskutere hvilke premisser har vi endret på nå, og hva er det som gjør at vi får de figurene vi får. Her er det både geometri og kunst og håndverk på en gang. Så det er dette her med å utforske seg inn i matematikken ved å endre på ting og få umiddelbar tilbakemelding. Og en annen ting som datamaskinen er veldig god på er jo tilfeldig tall. Her er et Python-program. Man kan lage tilsvarende i Scratch. Man kaster da et visst antall terninger, og så ser man hva relativ frekvens av mynt er da, etter et visst antall kast. Så har vi 10 kast, og da kan man jo få litt forskjellig hver gang man kaster. Men så kan man jo se hva skjer hvis vi øker antall kast, for eksempel til 1000. Da vil dette her gå mot i hvert fall sannsynligheten for å få mynt eller kron. Så kan man illustrere sannsynlighetsbegrepet for eksempel da, ved å bruke programmering. Og dette kan utvides til for eksempel naturvitenskapelige problemstillinger, sånn som nedarving av øyenfarge. Her er et program, det ser ganske komplisert ut til å begynne med, men en gang man ser på det litt nøye, så er det ikke så fryktelig komplisert. Man trekker bare en tilfeldig del av disse her genotypene som jeg har definert her, og så får man da en genotype selv da, avkommet for en genotype, og så kan man da lage et visst antall barn, uten at det blir uetisk, så kan man lage 100 barn her, og så ser man da hvor stor andel så blir blåøyde etter hvert, og det stabiliserer seg rundt etter hvert da, spesielt hvis vi øker, la oss lage 10.000 barn, øker antall barn betraktelig, så får vi da stabilisert rundt en sannsynlighet på 0,25 da. Ja, her tar det litt grann lang tid. Men det vil vi se. Og så, det siste eksempel her er inspirert av høytida som vi akkurat har vært igjennom, en gjeng med påskekyllinger. Her er en liten simulering som gjør at når disse her påskekyllingene møter hverandre, så vil de egentlig det er kanskje satt opp hastighetene, så vil de holde på deg, det sjekker replikken, og så vil de få et barn da. Så en reproduksjon der. Og da er det igjen programmert inn litt etikk, nemlig at det er kun disse her voksne som kan, de som går sakte, de hyperaktive barna, kan ikke få barn med de voksne. Så tatt
at etiske retningslinjer til inn i programmet da. Så dette litt av poenget. Man kan utforske, endre på og legge på en måte premisser for, for hvordan man vil angripe et problem ved hjelp av programmering. Og det jeg vil si da at programmering et veldig godt egnet verktøy til utforsking dersom man gjør det ganske lavterskel. For det veldig fint å få et program som man skal forklare hva gjør, og så prøve ut litt, og så feilsøke, og kanskje det mangler to linjer som man skal fylle ut, forbedre og sammenligne, og så kan man lage. For hvis man hele tiden får oppgaver der hvor man blir bedt om å lage noe helt fra scratch, så kan det bli uoverkommelig for mange. Og da forsvinner litt faget. Så små trinn, sånn at det ikke blir uoverkommelig, og slik at faget kan være i fokus. Ja, matematikk, naturfag, musikk og kunst og håndverk, det det som skal være i fokus når vi programmerer. Da. Så programmering kan da være et verktøy som kan gjøre at vi går fra å søke svaret til å søke mening gjennom den prosessen vi i når vi, eller elevene da, programmerer. Tusen takk for et veldig spennende innlegg, Andreas. Du demonstrerer ganske mange forskjellige ting, og med veldig enkle midler så kan man jo helt åpenbart både knytte da dette programmeringsverktøyet du har vært inne på, til ganske viktige og helt sånn sentrale poenger i matematikken når vi skal komme tilbake til noe av de tingene som du særlig da legger vekt på, for at du sier at vi kan selvfølgelig jobbe med programmering i seg selv, men når vi begynner å knytte det helt spesifikt til faglige problemstillinger, da blir det spesielt spennende, og dette skal vi holde litt fram bak øret, før vi altså kommer til den siste delen. Men vi har to innlegg til, dette virkelig sånn, for å illustrere hva som har skjedd i skolen og hvordan programmering nå, så har vi altså løftet inn mange ulike innlegg. Vi skal reise til Naturfagssenteret, som også på Universitetet i Oslo nå, og Ranei Solberg Simonsen, som har vært der en liten stund, og som har en lang erfaring også fra andre sammenhenger, og også jobbet selvfølgelig som lærer i skolen. Og da skal du faktisk ta dette med programmering, som veldig mange tenker digitalt. Du skal ta det litt sånn ut av den sammenhengen, og peke på noen øvelser som du har gjort. Vær så god. Ja, hei alle sammen. Jeg heter Ranei Solberg Simonsen, jobber som ansatt på Naturfagssenteret. Jeg har akkurat avsluttet et kurs med ca. 30 lærere, der vi har jobbet kreativt med programmering. Så det er noe jeg virkelig brenner for, er det å ta programmeringen ut av skjermen, for det er da jeg tror det gir mest mening for elevene og lærere. For meg så handler det egentlig om det hele. Jeg synes resultatet er kjempefint. Jeg synes det favner på en måte det meste av det jeg prøver å formidle både til elever og lærere når jeg jobber med programmering. Og det er hvordan kan vi undervise sånn at vi forbereder elevene på jobber som ikke finnes. Der de bruker teknologi som ikke er funnet opp til å løse problemer vi ikke kjenner til. Ikke det et fantastisk sitat? Og måten jeg finner man kan gjøre det på, er å bruke programmering som et verktøy i kreative og skapende prosesser. Da tar du programmeringen ut av skjermen. Du sitter selvfølgelig på skjerm og programmerer, men resultatet kommer i den virkelige verden. Som for eksempel når jeg som på bildet til venstre laget meg en programmerbar tiara med neonpiksel, og til kompisen min så lager jeg programmerbare ørevarmere, også med sensorer og neonpiksler. Eller bildet til høyre, der har jeg på meg en kjole som jeg har laget ved hjelp av plastfusing, med programmerbare LED-strips i skjørtet. Så jeg lekte meg veldig mye med det her selv, men også laget undervisningsopplegg og kjørte sammen med elever. Og det skjer noe magisk når hodet og hender får lov å jobbe sammen, og man bruker programmeringen kreativt til å uttrykke seg. Og den undervisningen her, den bygger på metodikken fra skaperskolen. Og jeg ser at det da det blir meningsfullt og motiverende, og det byr veldig opp til mestringsfølelse hos dem som deltar på aktiviteten. Skaperskolen, det er læring gjennom laging.
Og man starter alltid med læringen, det gjør man alltid i skolen. Hva vil du at elevene skal lære? Og hva kan elevene lage for å lære det du vil de skal lære? Så jeg tenkte jeg bare skal ha noen eksempel. For eksempel, hvis du ser for deg at du har lyst å lære elevene noe om geometriske former, visuelle virkemidler, korte slagord for å kommunisere et budskap, og så slenger jeg FNs bærekraftsmål inn i det her. Og det her er jo tema som man kan undervise uavhengig av hverandre, og hver faglærer kan undervise det i sitt fag. Eller man kan gjøre det tverrfaglig og skapende, da ved å gi dem et oppdrag der de skal designe et handlenett som skal skape engasjement for et av FNs bærekraftsmål. Og du skal designe en ny logo med et tilhørende fengende slagord. Og da kan resultatet for eksempel se sånn ut. Eller så kanskje jeg er på mellomtrinnet og har lyst til at elevene skal jobbe med kompetansemålet som handler om å designe til en bestemt bruker og ta hensyn til brukerbehov. Jeg vil at de skal få ha med noe teknologi inn i det her, programmering gjerne. Naturfagslæreren ønsker seg noe om elektriske kretser, og vil også dekke det kompetansemålet som handler om sendere og mottakere. Da kan jeg gi elevene oppdrag at de skal designe og lage en miniatyrlampe til en bruker, og lampa skal ha en funksjon og gi et bestemt uttrykk. Og lyset skal også selvfølgelig være programmerbart og kunne fjernstyres. Så her bruker jeg programmering inn i oppdraget jeg gir. Og da vil resultatet kanskje se sånn ut. Og den LED-dioden, den skrus jo av og på da ved hjelp av mikrobit. Eller på mellomtrinnet så jobber jeg med skygge og lys og gjennomskinnelighet. Jeg har lyst til å se hvordan skygger oppfører seg sammen med en lyskilde, og hvordan man kan bruke lys og skygger og form til å uttrykke stemning. Og da kan jo naturfagslæreren selvfølgelig undervise om skygger og hvordan skygger og lyskilder oppfører seg. Men for å få det til å henge sammen tverrfaglig, så har vi i Skaperskolen laget et oppdrag der elevene skal designe og bygge klassens skyggeby. Og at hvert hus skal gi unike og ulike stemninger. Og da kan resultatet for eksempel skje sånn ut. Så et viktig prinsipp i Skaperskolen er at hvis du har en klasse på 30 elever, så vil du så naturligvis ha at de skal jobbe sammen, så har du 15 grupper. Da skal du på slutten av et opplegg ha 15 ulike sluttprodukt. Alle elevene hører akkurat det samme, de får akkurat samme oppdraget, de får de samme rammene å jobbe innenfor, og samme informasjon underveis. Men gjennom den kreative prosessen som de følger gjennom opplegget, så er det lagt inn både grep og metoder som sikrer både valgfrihet hos elevene, sånn at hvert produkt blir helt unikt. Det vil jo si at de kanskje ikke nødvendigvis lærer akkurat det samme, men de gjør seg sine egne erfaringer, og min erfaring i hvert fall er at både elever og lærere føler enormt stor mestring på slutten av et sånt opplegg. Og etter å jobbe i skolen selv, så er det det som er min motivasjon til å undervise på den måten her. Og det er at jo høyere forventning du har til egen mestring i en situasjon, desto bedre vil muligheten være for et godt resultat. Og det kjente jeg veldig mye på selv. Forvente elevene mine å lykkes i mitt klasserom. Jeg savnet den muligheten å kunne gi dem en sjanse til å føle på mestring, og føle seg viktig, og føle at de kunne bidra. Og der synes jeg Skaperskolen har blitt et sånn fantastisk verktøy. Og den måten å undervise på, og særlig hvis du inkluderer programmering. Fordi jeg synes programmering rokker litt på det hierarkiet som finnes i klassen, på hvem som er flink og ikke. Og plutselig er det helt andre elever som får lov å skinne. Når jeg tar over en klasse, og bare for å teste ut et opplegg, så er det nesten utelukkende alltid, så sier læreren til meg, jeg kjenner ikke igjen klassen min. Fordi plutselig er det andre elever som får lov å skinne, og oppleve mestring, fordi man endrer litt måten man jobber på. Det jeg synes Skaperskolen gir, er veldig rike erfaringer, samarbeid og masse mestringsfølelse. Så hvis du synes dette hørtes bra ut, så finnes det en nettside som heter skaperskolen.no. Der ligger det både undervisningsopplegg, men også en pedagogisk verktøykasse
som forklarer litt hvordan du kommer i gang. Og her også noen de undervisningsoppleggene som direkte tar i bruk programmering. Skal bare avslutte med å si at det ikke bare elever som synes det her er veldig gøy. Det her har lærere på kurs også stor glede av. Og Naturfagsenteret har samarbeid med masse kommuner rundt omkring med kompetanseheving for lærere i programmering og skaperskolemetodikk. Tusen takk til deg, Ranai, for det innlegget. Og jeg skal bare minne dere alle sammen om at hvis dere kikker inn i chatten, så er det noen som har kommet med kommentarer der, men det er altså mulighet også for å stille spørsmål. Hvis man lurer på konkrete ting med de innleggene som har vært, eller om man har lyst til å utvikle det. Og jeg tar da og ser gjennom chatten før vi har da det siste innlegget nå, slik at jeg skal se om jeg klarer å fange opp en par spørsmål som da kan være samtalen vår til slutt. Vi skal ut til skolen, og vi skal ikke så veldig langt. Vi skal til Sofienberg skole her i Oslo, og der jobber lærer Eline Skrutvold. Og du har jo jobbet med mange forskjellige ungdomsskoleelever med nettopp programmering, og nå skal vi se på noen av de eksemplene som du har gjennomført i din undervisning, som det siste innlegget i dette webinaret her i dag. I samarbeid med Matnat så har altså Fix et webinar om programmering og algoritmisk teknikk. Og med det så gir jeg ordet til deg, Eline. Da kommer jo jeg inn som inn i klasserommet på tampen her, og det har vært flere ting som har blitt nevnt som jeg også kommer litt inn på her i dag. Jeg har lyst til å vise dere to eksempler fra min egen undervisning, som kanskje dere kan hente litt inspirasjon fra når dere selv skal lage undervisningsopplegg i programmering. Vi er jo godt i gang alle sammen nå. Og det første eksempelet mitt, det er et undervisningsopplegg som vi har brukt på 8. trinn, som vi har kalt for algebra-kalkulatoren, for å introdusere Python. For når vi jobber med variabler, så er det jo naturlig å komme inn på programmering og algebra, det er en fin kombinasjon. Så når vi har jobbet med å sette inn verdier i algebraiske uttrykk, så tenkte vi at vi kunne lage en liten algebra-kalkulator for det. Men utfordringen når vi skal lage disse undervisningsoppleggene, opplever ofte jeg at er hvordan kan vi lage gode støttestrukturer til elevene for at vi unngår å ha 30 elever med tekniske problemer oppe med hånda hele tiden, samtidig som arbeidet blir utforskende og de får jobbe i sitt eget tempo på sitt eget nivå, sånn at de føler at de har utfordringer og er motiverte for videre arbeid. Så vi har tatt i bruk en undervisningsmetode utviklet i England, tror jeg, som kalles for PRIM. Og det PRIM er rett og slett at vi starter med steget som er predict. Elevene får en kode, her har de fått et skjermbilde av algebra-kalkulatoren. Så skal de sammen med læringspartner snakke litt grann, hva tror de den koden her gjør. Så kan de gå videre til neste steg, hvor de skal kjøre koden, som er run. Og da får de hele koden i tekstform. Vi bruker læringsbrett, så vi har ikke sånn veldig mange programmeringsmiljøer å velge mellom. Men vi har valgt å bruke Replit, som er en gratis side man kan bruke for Python. Og der kan de lime inn koden sin, kjøre den. Og så kommer vi da inn på steg nummer 3, som er investigate. Undersøk hva er det den koden her egentlig gjør. Og her er det veldig mange muligheter for hva man kan gjøre sammen med elevene, men det viktigste er jo at de reflekterer rundt hva er det egentlig de får ut av koden, hva betyr de ulike begrepene, kan vi koble det opp mot matematikken, variabler, og for eksempel, i stedet for at jeg skal fortelle dem at int er heltall, så ber vi dem om å ta bort int-kommandoen og kjøre koden og se hva som skjer. Så litt sånn tilbake til det Andrea snakket om, at det å kunne teste ut og utforske litt selv, i stedet for å bare få begrepene fora til seg. Da. Så kan de komme frem til selv da, og se om de klarer å finne ut at det er helt tall det er snakk om. Videre så er neste steg i primmetoden at de skal modify, altså endre på koden. Så i opplegget vårt her så har vi først gitt litt informasjon om hvordan syntakse er, hvordan de kan skrive multiplikasjon, for eksempel 3x, det må bli 3 stjerne x.
Og så har vi delt inn oppgavene I litt ulike nivåer til de, sånn at de kan velge litt hvilket algebraisk nivå de har lyst til å ligge på, sånn at de også får jobba litt med algebraen samtidig som de programmerer. Så på nivå 1 så kommer regnestykket til å være ganske likt som det eksempelet vi hadde, så jobber de med å bytte ut variablene x og y. Så skal de legge inn skjermbilder av det de har kommet fram til underveis når de jobber. Når vi kommer til nivå 2, så har vi endret kanskje litt på regnestykket, legger inn litt negative tall, gjør det litt grann vanskeligere. Og så på nivå 3 så kan man utfordre det litt til å kunne sette inn parenteser på riktig sted, for det jo ikke alltid at regnestykkene fungerer sånn som vi ville automatisk regne det ut på papir, for den følger jo veldig slavisk regnerekkefølgen her. Så noen ganger så trenger vi litt parenteser, og at de reflekterer litt rundt, det noen andre tall som ikke vil fungere for den koden her. Og så kan man også eventuelt legge til selvfølgelig det at de lager noe helt fra scratch. Noe som kan være ganske vanskelig, men også kan være en fin måte å utfylle på. I vårt undervisningsopplegg her nå så har vi ikke gjort det. Men det tenker jeg at vi fint kan utvide. For eksempel når vi begynner å jobbe med ligninger og de skal sette prøve på svar, så det en fin mulighet hvor de kan ta det de har lært i det opplegget her og se om de kan bruke det til å lage sine egne algoritmer videre. Det andre eksempelet jeg kjapt ville ta sammen med dere et prosjekt vi har hatt i mange, mange år som heter Møteplassen. Det et samarbeidsprosjekt med naturfag og kunst og håndverk. Og her har vi jo ikke hatt programmering før det skoleåret her. Men jeg har lyst til å ta det med bare for å vise at man kan ofte ta utgangspunkt I noe man har fra før, og så se om kanskje det kan utvides og forbedres ved å bruke programmering inn I prosjektet. Så Møteplassen rett og slett et prosjekt hvor de skal lage en, altså designe og lage en skalert modell av en møteplass. Og den møteplassen skal stå på offentlig sted, så da bør den ha god belysning på kveldstid. Så her det to eksempler fra elevprosjektene som ble gjort I år, hvor dere ser det noen LED-dioder som plassert inn her. Og tidligere I det prosjektet her så hadde vi en analog lysbryter som elevene skulle designe selv, for å kunne skru av og på lyset i sin modell. Men det vi nå har gjort at vi har gått over til å koble på mikrovitten, I stedet for at de bygger en lysbryter, og da kan de ha muligheter for å styre med sensorer, knapper eller radiosignaler. Så igjen så gir vi de en helt super enkel kodestart for å skru på lyset og la det lyset stå på for alltid. Og så kan gruppene være kreative videre og kode litt à la Google Home eller lignende. Og kan knytte det litt opp mot dagen I dag I stedet for sånn som det var tidligere med den faktisk fysiske lysbryteren. Så det trenger ikke alltid være helt nye ting man gjør, man kan ta utgangspunkt I undervisning man har gjort fra før og bygge videre på det. Så det var de to eksemplene jeg ville ha med I dag. Det fint å få eksempler direkte fra klasserommet. Og vi har nå samlet både eksempler fra videregående skole, og fra ungdomsskole, og Ranveig har kurset lærere akkurat I dag, som hun var inne på. Men vi startet jo hele dette webinaret med hvordan går det egentlig I skolen med programmering? Og derfor så vil jeg nå I den siste delen ha egentlig alle sammen til å prøve å gi et kort svar på det. Og jeg tror jeg vender tilbake til deg, Ranveig, for jeg tar utgangspunkt I noe en som heter Carl Myrland. Chatten har skrevet at... Ja, hvordan det egentlig på de laveste trinnene? Jeg vet at du har noe erfaring med for eksempel å kurse lærere på barnetrinnet. Veldig kort, hvordan skal man egentlig, ifølge læreplanen, da, sånn, jobbe med programmering og algoritmisk tenkning sånn helt med de minste barna? Ja, veldig kort, ikke sant? ja, kjempelett å svare på det kort. Hvordan det går egentlig, så tror jeg egentlig at det går veldig bra. Fordi jeg tror at det veldig mange lærere som har det veldig gøy med elevene når de først finner ut hvordan de skal jobbe med programmering og algoritmisk tenking med de minste. Men det handler jo om å ha analoge øvelser
Det liksom mitt mantra på mine kurs for de aller minste. Begynn analogt, ikke begynn med å kjøpe inn masse utstyr. Begynn med å finne de gode analoge øvelsene, der du trener på å følge instruksjoner, lage instruksjoner. Min favorittaktivitet er å la dem programmere hverandre. Bygge hinderløype i klasserommet, og så skal de programmere hverandre igjennom. Programmere læreren med bind for øynene er alltid en vinner. Og det handler om å trene opp den og bygge opp steg for steg instrukser. Så kan man også jobbe med logikk, vissetninger med elever. Hvis den sier sånn og sånn, gjør det. Hvis læreren holder opp et grønt kort, gjør sånn og sånn. Så det handler om det å bryte opp ting i mindre hendelser. Da. Kjempekort. Ja, det synes jeg var veldig imponerende, Ranai. Og med det så har jeg lyst til å gå litt til forskningen, for vi begynte jo med det, og det første kvarteret vårt var jo orientert litt mot to forskningsbidrag. Kristine sitt, som ganske sånn i startfasen, og Kristina sitt, som jo har utviklet seg noe mer. Og hvis jeg henter frem dere to, så har jeg lyst til å stille kanskje først Kristina spørsmålet. Dette med hvordan elevene resonerer, for du har jo da videoopptak, sant, av hvordan de samtaler sammen. Hva kan det si oss om elevenes meningsskaping når de driver på med algoritmer og prøver å programmere sånn som du viste? Ja, det var ikke enkelt å svare kort på det. Men det er liksom det som er mitt perspektiv, da, at man faktisk kan si noe om meningsskapningen da, med å høre på hva de snakker om og sånn. At det er faktisk en veldig viktig del av den programmeringen fra mitt perspektiv. Da. Så jeg synes det er veldig viktig at man faktisk jobber sammen og sånn som Eline snakket om med læringspartner og får fram det at vi skal, det her kan være en veldig sosial aktivitet da, at man lærer av hverandre og lærer gjennom da, det samarbeidet. Så det tror jeg er en veldig viktig del av programmeringen som tradisjonelt da kanskje ikke har vært så viktig. Og med det så sier du jo også sant, at forskere noen ganger jo velger et perspektiv som ikke nødvendigvis lærerne først og fremst tenker på når de står i selve aktiviteten, men når dine da artikler blir ferdige, så vil du kunne da fortelle til lærere hvor ulikt også elever kan velge en fremgangsmåte når de egentlig faktisk jobber med noe av den samme oppgaven. Og det med tilpasning og hvor differensiert faktisk man må tenke rundt ulike elevprogrammering, det må man se nærmere på. Jeg leser jo ditt perspektiv, Kristine, som det mer sånn kreative på hvordan man liksom kan skape mange ting, og det er jo en del i tråd med skaperskolen, sånn som Ranai presenterte. Men hvis du liksom tenker, når du er ferdig med din doktorgrad, hva er det du da kan fortelle lærere med ditt prosjekt? Ja, det er et godt spørsmål. Nei, altså jeg håper å kunne si noe om, hva skal vi si, hva er det som virker? Og med virker mener jeg hva er det som gir en god opplevelse i klasserommet, og som lærerne da selv sier at, men når vi gjør dette og dette, i for eksempel kunst og håndverken da, som jeg ser spesielt på, så er det i tråd med faget. Og jeg ser at vi gjør faget, og det er kreativt og mestrende for elevene. Så det, jeg prøver å liksom finne den der magiske fagets premisser. Da. Jeg er ikke der enda, for å si det sånn. Og jeg tror det tar en stund, men det tror jeg er en utfordring da, for veldig mange lærere, å se hvor er faget mitt. Så ikke det blir liksom, nå skal vi programmere litt grann da. For da kan vi krysse av det målet, og så kan vi gå videre med det som betyr noe, altså tekstil, eller leire, eller tre. Så litt å få, hva skal til da, for at lærerne ser at dette er også faget mitt. Tusen takk, og litt sånn til slutt, så har jeg lyst til å ha med Eline og Andreas her, fordi at på den ene siden så har jo Andreas en slags sånn kombinert stilling med at han er kjenner godt videregående skole og har kurs for lærere, og du Eline oppfatter jo jeg som en av de lærerne kanskje på din skole som kanskje ikke har formelle kurs, men som prøver å få folk i gang. Og mitt siste spørsmål til dere, som dere kan få lov å svare sikkert litt ulikt på, det er liksom, hva er det magiske for å få lærere som ikke nødvendigvis er så opptatt av programmering
til å ta de første stegene inn. Du kan få lov å begynne, Andreas. Jeg henger meg litt på det Kristine sa. Mine erfaringer fra lærerkurs, både med ungdomsskole og videregående lærere, å starte med faget. Altså at man ser at det noe nyttig. At det ikke sånn at nå har vi en uke når vi lager hjemmeside og iskrembutikk på en måte, men at det heller, her det noe som jeg kjenner meg igjen i, at både fag og læreridentiteten sentralt i det hele. Det tror jeg essensielt. Er du enig, Eline? Det vel egentlig spørsmål. Ja, det jeg absolutt. Og så tenker jeg også det å sette av tid i lærerkollegiet og samarbeide rundt å lage ulike opplegg og prøve det ut i forkant og leke seg litt med det sammen. Da. Så gjør det litt mer avvepnende enn at man skal sitte alene på hver sin tue og prøve å finne ut av ting. Og det jo at det mange gode Facebook-grupper blant annet med lærere som gode og har masse gode undervisningsopplegg som deler villig. Så det på en måte å prøve seg fram og teste ut og ikke være redd for å feile. For det har vi gjort i mange runder. Ja, og det jo en del av det å prøve seg fram, men da det viktig også å observere sant, hva som skjer. Og dere som leser chatten underveis her, dere vil jo se at vi har lagt ut noen kilder videre. Jeg skal ikke si at det representativt, men det noen av de tingene vi kjenner til. Og så vet vi også sant, at det både egne på en måte, organisasjoner, og det mange interessegrupper rundt dette med koding. Så summa summarum, hvordan står det egentlig til med programmering i skolen etter sånn type 6-8 år med ulike erfaringer her der. Vel, jeg synes i hvert fall at det inntrykket dere har skapt i dag, det ganske positivt. Her det mye som blir gjort, mye som prøvd ut, men selvfølgelig mye vi også skal prøve ut videre. I FIX så ønsker vi jo å sette søkelyset på helt spesifikke temaer. Og de temaene vi plukker ut, de jo ikke nødvendigvis temaer som vi bestemmer med hard hånd uten å være i dialog. I dette tilfellet så har vi ønsket et samarbeid med MatNat og Naturfagsenteret, og da var det helt naturlig å ta opp algoritmisk tenkning og programmering. Men i mange tilfeller så det jo ute i kommunene og fylkeskommunene hvor vi arbeider, at vi ser at det temaer veldig mange er interessert i, og dermed så skaper vi da en hel uke. Og vi har da et webinar på mandagen som dette, og så har vi en faglig frokost på fredag. Og denne uken det da selvfølgelig den faglige frokosten på fredag som skal skje. Og den kan kanskje du si litt mer om, Kjersti, for der det du som har fulgt med på alle som har meldt seg på og selve programmet. Det kan jeg. Vi begynner å få ganske mange påmeldte og gleder oss veldig til faglig frokost siste for våren. Jeg legger ut lenke til nettside og påmelding i chatten for de som interessert, og vi kommer til å streame det. Så det også mulig å følge på streamen for de som sitter andre steder i landet. Så må jeg bare si at for et hyggelig webinar, altså jeg sitter jo humret og koser seg så med dere som har bidratt her. Og det ikke mitt fagfelt, men jeg har lært masse, så det kjempeartig. Og som flere har spurt om, opptaket kommer på YouTube. Det kommer også ut den Zoom-linken som vi sender ut i morgen. Ja, og det var egentlig det jeg skulle si. Og så Øystein, du har ett minutt til å si noe om hva som kommer i høst fra FIX på disse ukene våre. Takk for det, Kjersti. Og jeg har ikke så veldig mange ting på blokka, men dere som koblet dere på webinaret litt i forkant, så at vi hadde en sånn liten teaser. Vi opptatt av hva slags kunnskapskilder både lærere og lærerstudenter bruker. Og vi tror at det et veldig stort og sammensatt landskap som egentlig i ferd med å etablere seg. Alt fra egne grupper på Facebook som spesifikt opptatt av vurdering, eller nye fagplaner eller teknologi, til tunge bøker som blir gitt ut av enten lærere eller de som jobber på universitet og høyskole. Så hva lærere og lærerstudenters kunnskapskilder? Det ønsker vi å sette søkelys på, og da gjør vi det i den uka hvor forskningsdagene begynner, og da vi i september, og vi i uke 38. Så bare merk den ut med en gang, da det nye bidrag fra oss her i FIX. Og så håper vi også å få til noe om læringsteknologi når det knyttet
til utviklingsprosjekter, og det skapes nye apper og digitale løsninger her ved UiO. Og hvis alt går etter planen, så skal det skje i uke 47. Men med det så ønsker jeg å takke dere alle sammen for veldig gode samarbeidsmøter i forkant, der vi både har gått gjennom dette. Det da også et opptak av dette som Kjersti var inne på, som kommer på YouTube-kanalen vår i morgen rundt lunsjtid. Og så håper jeg at dette har vært noe å lære for alle de rundt 100 som har fulgt oss denne siste mandagen i april. Og med det så ønsker jeg dere en riktig god ettermiddag.